hva er dette her for noe? Et tomt kjøkken. Hvor er Aylar igjen? Åh, dette er sikkert en ny køddevideo. Sånn som da han latet som han skulle ha slutt med YouTube like før jul. Eller da han telt abonnentene sine. Telt til 200 og et eller annet. Og gjorde absolutt ikke noe mer enn det. Drøyd og drøyd og drøyd i 8-10 minutter, eller hva faen, og så bare, vet du hva, nå legger jeg en dislike. Og så switch over til en mye mer bedre YouTuber. Aylar hadde dessuten bare 200 et eller annet abonnenter og holdt på i 10 år nå, for forbanna loser. Nei, vet du hva, nå, da gidder jeg ikke. Kjøkkenet er fortsatt tomt, og... Vær så snill, bli. Jeg skal bli. Da, hvis jeg blir, og dere blir, så blir dere bli. Da blir jeg bli, og... Hvis oss er bli sammen, så blir folk som blir rundt oss bli, og så blir verden et blier sted verdt. Ok, det var random, men sånn sett en ganske passende introduksjon, fordi at det her er en liste over sju ting som er ganske random med meg. Dere skal få en liten gratis, helt så det blir 8 da, men anyways. Jeg er en så random person, først og fremst person, deres YouTuber. Så, ja, det, uansett, da jeg var svarterus i 2010, så fikk jeg ordet random skrevet på låret mitt. Ja, men da startet oss på de 7 faktiske punkter som jeg hadde skrevet ned i utgangspunktet, så du ikke lukket hele dritten. Ja, første punkt. Jeg er en gamer. Det er ikke fakta. Eller, det er fakta, men det er ikke... Ja, uansett. Jeg spiller en del litt sånne skumle spill. I det siste så har jeg spilt remaster-utgaven av Assassin's Creed Rogue. I det spillet så kan du blant annet ta over båten med din egen skute. Da skyter du på andre båter, og så dreper du, slakter rett og slett mannskapet på den båten du skal ta over. Og når jeg gjør det, spesielt når jeg er på vei og seiler mot båten før jeg begynner å skyte og sånn, så lager jeg skummel musikk med min egen leppe. Hiv og hoi. Ja, altså Kapten Sabeltan. Det går i veldig mye Kapten Sabeltan. Og så kan det også gå litt i sånne gamle Hotel Cæsar-dramatiske teams. Men først og fremst Kapten Sabeltan når jeg spiller den type spillet der. Og apropos spill, nå skal vi gå over til toeren. Det første TV-spillet jeg fikk, det var Superman Shadow of Apocalypse. Den gangen der så hadde ikke jeg hørt om Superman 64, nei, så jeg visste ikke at Superman ikke var en sånn veldig sånn safe buy, ja, når det kommer til TV-spill. Nå var vel ikke Shadow of Apocalypse like elendig som Superman 64, men for å si det sånn, jeg likte spillet veldig bra i starten, fordi at det var altså, jeg hadde noe å sammenligne det med. Men når jeg kom på bane 3, så ble det så forbannet, for det var en foss som jeg skulle hindre i å, liksom, at den ikke skulle lekke, at folk ikke skulle ha drukket den. Det oppdraget var glitcha, det vet jeg, for jeg har sett på YouTube hvordan man skal gjøre det oppdraget i ettertid. Og jeg gjorde alt riktig, spillet var fucka. Jeg ble så sint, så jeg tok CD-en til slutt inn i hånda og bare knuste. Det er forresten ikke anbefalt. Punkt nummer 3. Jeg dagdrømmer ofte om samtaler jeg gjerne skulle ønske at jeg hatt. Ja, la oss nå si da at jeg sitter og ser for meg, at jeg sitter og snakker med bestevennen min, Sara eller Renate. Begge to gjerne, og så ser jeg for meg hva jeg vil ha sagt, og så ser jeg for meg hva de svarer, og så ser jeg for meg enda litt mer hva de sier, og så ser jeg for meg hva jeg svarer tilbake, og så er det gjerne noe morsomt, og så ler dem, og så roser dem av meg, og så sier de at jeg er morsom, og så sier jeg noe komplimenter tilbake, og så snakker vi om noe helt random, sånn som ørene til Donald
skal prøve å komme på noen andre en drøm på akkurat nå. Nei, det klarer jeg ikke. Men uansett, ja, det er altså en ting jeg gjør da, som er litt sånn rart. Ja. Punkt 4. På punkt 4 så står det at jeg elsker å se på bilder av Tine Iskaffe. Ja, dere hørte riktig. Tine Iskaffe. Jeg liker Tine Iskaffe veldig godt. Jeg googler Tine Iskaffe under bilder, eller hashtag på Instagram, og så scroller, bare ser på masse bilder av forskjellige nye og gamle Iskaffe-varianter. Det er jævlig sært, jeg vet. Men ikke judge me fordi at du gjør rare ting du har. Punkt 5. Jeg kaller meg jo Ailar von Kuklinski. Det har jeg kalt meg hele tiden 2000 og vet ikke. Men hvis jeg skulle på en måte hatt et annet navn, så burde det kanskje ha vært Jan Thomas Gunnes. Hvorfor? Det kan dere få lov til å tenke ut selv. Det er en familiær årsak til det. Ja. Og resten skal dere tenke ut selv. Yes, da skal vi komme til det neste siste punktet, og der, det er at jeg har regissert og produsert 60 filmer som varer 20 minutter eller mye mer. Jeg har laget også filmer som varer opp i sånn 3 timer og 56 minutter, men ja, så jeg har en ganske lang filmkarriere bak meg. Og nå skal jeg fortelle dere det morsomste med alt, ingen av de filmene ligger ute noen sted. Finalepunktet. Min første velfunkende onani-sang var dedikert til den norske pornostjerna Vicky Vett. Da jeg kom til det punktet, så visste ikke jeg at hun var norsk. Det lærte jeg først, ja, si 2 år etterpå eller noe sånt. Kanskje litt lengre, kanskje litt mindre. Men altså, det er jo litt gøy da, at min første runk var dedikert til en, ja, det som i dag er en 50 år gammel actress fra Stavanger eller noe sånt. Yes, det var altså mine 7 randomme faktaopplysninger. Var det noe du visste fra før? Ja, muligens skrevet det på bloggen eller sted. Skrevet nå til deg, jeg har sagt noe på bloggen eller noe sånt til deg. Var det noe som overrasket deg? Var det noe som på en måte du tenkte at jeg burde holdt for meg selv? Mest sannsynlig så var det det et eller annet sted. Skriv gjerne i kommentarfeltet, eller bare gi totalt faen. Jeg gir ikke totalt faen, for jeg er et menneske som bryr meg om fansen min, i motsetning til en annen norsk YouTuber. Uansett, legg en like hvis dere har lyst til å se flere sånne videoer. Legg en dislike hvis dere synes at vi snakker litt for fort og er litt sånn slitsom å høre på, eller hvis det er noe annet med meg som irriterer dere. Stay gorgeous!